Hallo und herzlich willkommen. Dagens kan snakke om LG sine superbatterier. Facebook skal inn i videobransjen, og alle får ikke Windows 10 den 29. juli. Smartklokker har kanskje ikke vært kjent for de beste batteritiderne, men nå har LG kommet med en enklere en løsning på batteriet. Og de har lagt et batteri med 6 kanter på, så tydeligvis skal de gi 25% bedre kapasitet, eller 4 timer ekstra batteritid. LG sender disse her ut til smartklokkeprodusenter, så og gir de batterier som gjør at de kan få lengre batteritid. De utnytter plasten bedre, så i vanlige firkanter så kan det være liksom tomrom og sånt, og nå her får de utnyttet plasten 100%. Det er ikke sagt hva slags samarbeidspartnere de har, men de er i hvert fall ikke Apple. De planlegger også å lage et rektangulær batteri med et hål i midten, og så et med L-form. Facebook vil nå inn i videobransjen med å sende reklamestøtte videoer. Dette er noe jeg har gjort på iOS så litt stund nå, men vanligvis så video blir også spilt av automatisk uten lyd, og når du trykker på det så vil det komme opp en foreslått video. Og hvis du ser noe av disse så vil det komme reklamer som støtter dette her da. Og Facebook har jo også samme modellen som YouTube at 55% av det de får fra reklamefolket går til produsenten da, og 45% går til Facebook. Nå har Microsoft sagt at Windows 10 kommer ut i bølger, og da starter de med Windows Insidere, altså de som har prøveversjon av Windows 10, og etter hvert så vil de så reservert Windows foran også. Jeg har sagt, de vet ikke hvor lang tid det vil ta før alt er ute, men og du kan også kjøpe Windows 10 den 29. juli. Det har også vært litt rykter om at kanskje blir solgt på minnebindet, så gjør det litt lettere når du skal installere operativsystemet. Link til kilder og sånt er nede i beskrivelsen. Hvis du likte videoen, trykk like og abonner. Ha det bra.